skal vi ha den viktige politiske debatten. Og har vi hørt om lovgivningen I de nordiske landene I Norge. Vi har hørt Linda Grøning legge fram straffelovrådets utredning. Den har vært på offentlig høring, og Justis- og beredskapsdepartementet skal I løpet av 2024 legge fram forslag om en ny lovbestemmelse om voldtekt for Stortinget. Vi har derfor invitert representanter fra partiene I justiskomiteen og partienes justispolitiske talspersoner på Stortinget til en avsluttende panelsamtale. Og her skal vi reflektere rundt nordiske erfaringer med en samtykkebasert voldtektsbestemmelse og få perspektiver på den videre politiske prosessen I Norge. Alle partier spurt. Og vi har, hva skal jeg si, brukt mest tid på de partiene som ikke her I dag. Men dessverre så har altså ikke alle partiene hatt anledning til å stille. Ordstyrer for den politiske debatten skulle ha vært Ingvild Endestad, men hun ble syk I går kveld. Så på veldig kort varsel så har min sjef, Berdis Joelsdottir, som leder for politikk- og samfunnsavdelingen I Amnesty International overtatt. Så velkommen til Bergdis og til politikerne. Ordet deres. Tusen takk. Jeg ønsker alle panelistene hjertelig velkommen opp til oss her. Med oss så har vi altså, skal vi se. Vi har dessverre fått et frafall. Tobias Drevland fra Rødt ikke med oss, men vi har likevel med oss Andreas Skjalg Unneland, fra, stortingsrepresentant fra Sosialistisk Venstreparti. Og så har vi Maria Aasen Svensrud, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Vi har Anne-Sofie Markant, leder av kvinnenettverket I Miljøpartiet De Grønne. Og så har vi Else Marie Røby, stortingsrepresentant for Senterpartiet. Og jeg tror at vi, som Patricia nevnte, så tror jeg nok at vi må dessverre bemerke at det har vært veldig vanskelig å få med oss de borgerlige partiene. Som jo synd, for vi har jo virkelig på en måte hatt et eminent knippe av eksperter her I dag. Fra hele den nordiske sfæren. Så vi får tenke litt på hvordan vi skal få de med I debatten. Men aller, aller først har jeg lyst til å rett og slett spørre dere hvilke av perspektivene vi har hørt igjennom I dag har dere lyst til å ta med dere I det videre arbeidet med en ny lov? Og da begynner vi med deg, Andreas. Ja, tusen takk for det. Og jeg vil jo I likhet med ordstyret kritisere det at høyresiden ikke til stede I disse debattene. Og det synes jeg også kjennetegner litt når vi har disse debattene på Stortinget og I det offentlige rom, at høyresiden egentlig ganske fraværende. Og det synes jeg liksom viktig å si, for nå vi egentlig mange partier her på venstresiden og sentrum som, ja, vi har uenigheter I noen av detaljene her, men sånn, I det store og det hele, så det dette som den politiske kraften for å få til endring. Så bare for liksom, konteksten av debatten synes jeg det litt viktig å si. Av de perspektivene som har vært der, jeg synes det mange interessante. Jeg tror noe av det viktigste at den frykten enkelte har, også I de juridiske miljøene, om at det vil by på veldig mange utfordringer og være veldig krevende å ha en samtykkelov. Erfaringene fra andre land at det lar seg løse på veldig gode måter. Det går an å operasjonalisere en samtykkelov, og det jeg synes erfaringene fra de andre nordiske landene, og det vi mener at det et bedre system enn det vi har I dag. Maria? Ja. Tusen takk for invitasjonen og for et kult lokale. Litt vanskelig å finne, men veldig stillig. Og så har jeg vært sånn ordentlig tårnflydd I dag og flydd mellom masse forskjellige møter, så jeg aner egentlig ikke hva perspektivene dere har trekt opp her, men jeg kan jo tenke meg det. Så jeg får prøve å rente litt sånn løst rundt det her. Sånn. Men jeg tenker at når jeg har vært med Rød Knapp-alliansen, Samtykkealliansen og andre tidligere, så har noe av temaet vært det at kvinners stemme betyr svært lite.
Jeg vet at det ikke bare er kvinner som utsettes for overgrep, men jeg har lyst til å ta det perspektivet. I rettssalen så er det bevis, hos politiet er det bevisførselen, og i rettssalen er det bevisene som skal telle, og uten en samtykkelov så opplever jeg at det har vært sånn at det kvinnen har sagt, det kvinnen har fortalt, har betydd svært lite. Derfor mener jeg samtykkeloven viktig. Og jeg mener det må være sånn at det ikke hun som har vært utsatt for det overgrepet som skal stå og forklare det. Det han som mener at hun ville, som må forklare hvorfor mente han det. Hvorfor trodde han at hun ville dette? Og derfor samtykkelovgivningen viktig. Og jeg har alltid vært en sterk tilhenger av en ja-basert samtykkelov. Jeg har stor respekt for at regjeringen nå i prosess med det. Vi skal forhandle, vi skal finne løsninger, dette skal til Stortinget. Men mange av dere kjenner meg fra før og vet hvor jeg har stått i debatten, og dere skal vite at det der min stemme ligger. Så skal partiet mitt og partiet som vi samarbeider med komme fram til en god løsning. Men det å få på plass en samtykkelovgivning blir viktig. Og det klart det blir friksjon. Men det har da faen meg vært friksjon hele veien opp gjennom historien når vi har snakket om kvinners rettigheter. Det da aldri sånn at høyresiden har sagt sånn, ja, dette blir fint. Nei, vi har dratt dem etter året i Stortinget hver eneste gang det har vært snakk om kvinners rettigheter. Og det skal vi jammen meg gjøre denne gangen her også. Og så kommer de til å komme om en 10-15 år og si sånn, det var kanskje litt lurt. Akkurat som de har gjort om homofile som ville gifte seg, eller likstilling i arbeidslivet, eller hva det skulle være, for sånn har det vært, og det historikk. Men vi tar dem i håret, og så drar vi dem etter oss. Det ikke viktig for meg at det ikke står rundt bordet her. Det vi som skal finne ut formuleringen på dette, og jeg tror det kommer til å bli bra, og jeg tror det kommer til å styrke kvinners vern. Vi skal sørge for at du får en... Takk, Maria. Vi skal sørge for at du får... alle perspektivene som kom her i dag i kort form. Anne-Sofie. Ja, vi i MDG mener det behov for en samtykkelov i Norge, og vi har programfest å jobbe for det, og jobbet for det i over 10 år. Så vi veldig glad for at det kommer et forslag nå, men vi synes jo det veldig viktig også at når det skal komme en samtykkelov, at det en ja er ja-lov. Vi mener at å tie ikke å samtykke. Og når det gjelder perspektiver her i dag, synes jeg altså, noe av det mest interessante og nye som ble brakt på banen dette med digital voldtekt, og at vi også ser på å få på plass et lovverk rundt det. Og så ser vi jo at det jo et samfunnsproblem, dette med voldtekt. Det veldig, veldig mange som blir utsatt for overgrep, så man skal jo ikke undervurdere en sånn lov sin holdningsskapende betydning. Da. Og i lys av litt den debatten som går nå, hvor du har, ja, han Velle var ute og tråkket litt i salaten, han har beklaget det. Men det at det så lett å forsnakke seg sånn, det vitner om hvor normalisert det at menn snakker om kvinners kropper som objekter til bruk og deling. Og selv om man ikke faktisk mener det, så må vi anerkjenne at språk og språkbruk holdningsskapende, og så må vi jo håpe da at det kanskje en sånn lov også kan være holdningsskapende. Så har jeg lyst til å høre fra deg, Else Marie. Altså, Senterpartiet har jo ikke noe i programmet sitt på samtykkelov, men dere jo knyttet opp mot en regjeringserklæring. Hva tenker dere? Bra du sa det med en gang, for jeg hadde tenkt å innrømme innledningsvis at vi ikke har noe programfestet på dette området. Men så det gir meg også en anledning til å gå inn i det da, med en åpen holdning, eller det i hvert fall sånn som jeg velger å se på det. Og perspektivene i dag har jo egentlig... Etter å ha gått rundt huset her 8 ganger, så kom jeg litt sånn midt i den samtalen som var her i det skandinaviske kollegiet, som jeg synes var veldig interessant. Og det der med å ha... vi jo forpliktet, som du sier, fra Hurdalsplattformen, og jeg opplever jo også at justisministeren har vært tydelig på, særlig etter det ble lagt fram tall i, det var vel i mars i fjor, at vi må ha en samtykkelov, og det må være en samtykkebestemmelse, så det jo utgangspunktet vårt. Og så har jeg også forståelse for at det komplisert og komplekst, og det føler jeg også at Ton var inne på i det innlegget som ledde opp til, til denne samtalen. Det er mange, hva skal jeg si, praktiske, følelsesmessige elementer som nå skal rammes inn via et lovverk, og det krevende, og det tror jeg bare vi må ha litt forståelse for i det arbeid som vi står i nå.
Og så det ikke noe tvil om at man må styrke det strafferettslige vernet rundt voldtekt og ufrivillig seksuell omgang. Og så har vi også det elementet at vi lever i det som jeg tenker en litt sånn, i en virkelighet i sosiale medier, i kommentarfelt. Du var litt inne på den debatten som var. En litt sånn grenseløs holdning til hvordan vi både tenker på og snakker om kropp og seksualitet, helse, som gjør at vi ikke bare kan regulere oss frem til en løsning her, men det et større kompleks da, som var inne på. Så jeg også helt enig i, det regner jeg ikke med at noen i dette salen uenige om, men hvordan denne voldtektsdebatten og den debatten om seksuell omgang selvfølgelig også et grunnleggende likestillingsspørsmål, og hva slags rettigheter kvinner har, men også hva slags rettigheter kvinner opplever å ha i møte med politi og påtale, i møte med domstoler og rettsvesenet i det hele tatt. Men som sagt, altså det gode argumenter for flere innganger, tenker jeg. Så jeg har vært her i dag med som sagt en åpen holdning. Jeg har lyttet veldig interessert til det som har vært sagt i panelet før. Og så målsetningen satt. Vi skal ha en samtykkebestemmelse. Og det tenker jeg at uansett hvordan utfallet av hvordan den ser ut, vi jo i arbeidet med det nå, så tenker jeg det en kjempeseier at vi har kommet dit, og at vi også har da debatter og ordskifte som dette, og jeg også med på å prøve å lokke på en måte høyresiden litt med på det, fordi at her tror jeg vi i på en måte over en litt sånn skala vil det samme, og så kan vi være litt uenige om fremgangsmåten og sånn, men målet jo mye bedre rettsvern for disse tilfellene, og samtykkebestemmelse som holder seg, og som står i 10 år fremover, som tåler møte med politi og påtale, og med rettsvesen, og det i hvert fall det målet som jeg tenker at vi jobber med. Men som sagt, det under arbeid, så jeg har ikke mulighet til å liksom konkludere på det, men jeg synes at det et veldig, ja, selvfølgelig veldig viktig arbeid. Ikke sant? Ja, sånn at vi kan jo konkludere med at det en rimelig stor enighet her i panelet, og fra samtykkealliansens perspektiv så har vi vi kritisert forslaget som ligger på bordet faktisk fordi at den legger til grunn at den som utsettes for en voldtekt skal måtte vise motstand. Altså vi mener at det ikke snakker om et reelt samtykke og at ansvaret da ligger på offeret. Så jeg har lyst til å høre sånn helt eksplisitt støtte dere samtykkealliansen i et ønske om en lov som bygger på en ja-modell. Så du begynner. Ja, nå slapp jeg den katta ut av sekken. Jeg vet ikke hvor glad kollegaene mine i partiet mitt og særlig regjeringen blir på vegne av at jeg står på det jeg alltid har ment her, men jeg mener at vi politikere har da egne meninger. Det vel derfor vi politikere, og jeg støtter jo dere i det. Og det har jeg egentlig jobbet med og jobbet for i mange år. Så skynder jeg meg å si den setningen om at regjeringen vår og samarbeidspartiene våre i Stortinget skal finne fram til en enighet her. Det har jeg respekt for. Og skal bidra konstruktivt inn i denne debatten. Men når det gjelder straffelovsrådet, hvem det som fra straffelovsrådet her? Der ja, beklager. Men, nei, takk for jobben, selvfølgelig. Jeg bare beklager fordi at jeg skal bli sånn streng. Fordi at det klart det at når man setter en haug med jurister rundt et bord, og de skal jobbe med lovtekstene våre, så får vi svar som juristene lager. Og det vel og bra, fordi at da kan vi rydde opp i ugreigheter, og vi kan få en god anbefaling, og det de er satt til å gjøre, og det viktig og veldig bra. Men dere, en samtykkelovgivning, det ikke først og fremst juss, det først og fremst politikk, det først og fremst kvinnekamp. Sånn at straffelovsrådet har gjort den jobben de har blitt satt til å gjøre. Veldig bra, stor applaus til det, utrolig kompetente mennesker. Men nå begynner jobben for oss som politikere. Og det ikke bare den lille jussen jeg har oppe i huet mitt som skal være med å avgjøre det, men det historien min, bakgrunnen min, hjertet mitt, og alle de som har gått foran i denne kampen og hele historien vår, det skal med når vi lager ny lovgivning. Det derfor vi lekmannspolitikere, det derfor vi ikke nødvendigvis jurister alle sammen, i hvert fall ikke noen av oss, også lærere for eksempel eller noe sånt. Men det viktig. Så nå skal vi bruke det politiske huet og det politiske hjertet vårt, og dere gjør det, når dere holder innledninger, og jeg har lyttet mye til debatten opp igjennom, og vi skal ta med oss alle innspillene, ikke bare det som kommer fra juristene. For nå skal vi lage et lovverk som kommer til å være nytt, som banebrytende i Norge. Jeg ikke redd for å tråkke til, så vi ser hvordan det lander. Andreas?
Jeg hjertens enig, og enig med samtykkealliansen om at en ja betyr ja er den beste modellen, og så håper jeg at Maria får gjennomslag så i regjeringen, sånn at det forslaget som kommer til Stortinget. Og så vil jo jeg mene at jeg synes Straffelovrådet har gjort et godt stykke arbeid, ikke bare på samtykkebestemmelsen eller voldtektsbestemmelsen, men i mye av sedelighetskapitlet som har vært nødvendige forslag. Men der jeg enig med Maria sin kritikk er at juristperspektivet, det er viktig for at det skal operasjonaliseres i rettssystemet. Det skal være grundig og godt, men jeg synes det perspektivet kan bli litt for snevert også. For det, jeg mener at en av de viktige funksjonene til loven er også å skape og endre holdninger. Altså det er en normgivende effekt i lovverket vårt. Jeg mener da, en ja betyr ja-modell sender et veldig mye tydeligere signal om hvordan vi ser på seksuell autonomi, hvordan vi ser på voldtekt, og hva som er greit og ikke greit å gjøre. Og det tror jeg er noe av det viktigste vi fra politisk side for å endre holdningen i samfunnet. Og det har noe å si, og man kan ta et annet eksempel. Nå har jo Straffelovrådet foreslått å oppheve sekskjøpsloven, som jeg mener er en dårlig idé. Men evalueringen av sekskjøpsloven, og det synes jeg understreker poenget, og det var en evaluering høyresiden satt ned, fordi de hadde lyst til å fjerne loven. Grunnen for at de ikke gjorde det var jo fordi at evalueringen viste at den loven fungerte kjempebra på å endre holdningene, spesielt hos unge menn i Norge. Loven bidro til å endre holdninger i synet på seksualitet. Det samme må jo vi tenke at en samtykkelov også skal gjøre, og derfor er en tydelig ja betyr ja-modell den beste måten å faktisk sørge for at lovverket endrer holdningene i samfunnet. Anne-Sofie, har du lyst til å... Ja, vi i Miljøpartiet Grønne har også sagt alltid vært for en samtykkelov, og vi støtter en ja er ja-modell for det. Og så synes jeg det var så fint å høre litt erfaringen fra de andre juristene her, at det er at de har gode erfaringer med det, også fra juristene sin side da, i andre land. Og at de stadig og kontinuerlig jobber videre med metode og hvordan man faktisk håndtever det, det er kjempebra. Og det må jo vi gjøre også, da kan vi jo se til å ta litt, lære litt da, av de landene som har hatt samtykkelov med stor suksess mye lenger enn oss. Så det, jeg håper vi kommer frem til en samtykkelov som er basert på ja-ja-modeller, og som ligner på det de andre nabolandene våre har. Else-Marie. Ja, jeg tror ikke jeg kan greie å være så tydelig som resten av panelet, men da blir det kanskje litt spennende i panelet. Nei, altså jeg deler de oppfatningene som både Maria og Andreas hvertfall gir uttrykk for, at når Straffelovrådet har lagt frem sitt arbeid, så bærer jo det veldig preg av å være et juridisk arbeid. Og så har vi også har hatt kontakt og dialog med Samtykkealliansen, som har vært veldig nyttig. Men jeg, og så lytter jeg som sagt også til de skandinaviske erfaringene, og litt sånn, hvordan, det var jo noen betraktninger rundt ordlydene fra den norske representanten, som jeg tok veldig med meg. Men jeg tenker at i og med at vi ikke har konkludert, og det er under arbeid, vi har hatt en stor høringsrunde og et stort arbeid, så tror jeg bare min konklusjon må være at jeg er åpen for det, men at jeg ikke kan konkludere på at det er den eneste løsningen. Mm. Ja. Ok, men da kan vi jo kanskje si at vi har nesten en samtykkeallianse også her på podiet. Men jeg registrerer at dere snakker om at dere nå, vi har fått juridiske vurderingen, og på en måte alt er ikke, vi skal ikke bare henge oss opp i det juridiske, men det som jeg synes har vært interessant her i dag er jo at vi har jo hatt mange jurister fra andre land som sier at de lovendringene som har vært i både Finland, Sverige og Danmark har ført til at det har blitt klarere. Og da lurer jeg på, kan det hende at, altså nå er det jo sånn at straffe, for å si det veldig enkelt, at Straffelovrådet argumenterer med at det ikke er en forskjell mellom ja og ja og nei og nei. Så da er på en måte mitt spørsmål, er det ikke mest rimelig, altså hvorfor er det sånn at på en måte den nordiske rettsenigheten ikke er så viktig for de norske juristene lenger? Altså at vi ser til Tyskland for en modell, hvorfor går vi vekk? Hvorfor går Straffelovrådet vekk fra en anbefaling på lover som ligner, eller fra naboland som vi liker å sammenligne oss med ellers?
Jeg tror det handler om at Straffelovsrådet har fått et oppdrag om å se på jussen, og se på hva som de mener passer godt inn I vårt lovverk, sammen med de andre lovene og seksuallovbruddskapitlet vårt. Så har vi ikke bedt dem om å vurdere, tror jeg, diskursen, samfunnsdiskursen, de normative endringene, det allmennpreventive variasjonene mellom en nei nei eller ja ja, lovgivning. Jeg tror ikke det der de har konsentrert seg, og det for så vidt helt greit. For sånn som jeg sa I sted, det den debatten vi skal ta. Hva det som skjer rundt lovverket? Hvilke konsekvenser får det? Andreas inne på det. Hvordan samfunnsdebatt får vi rundt det? Og jeg ganske sikker på at jo mer radikale vi blir, jo større friksjon blir det, og jo mer debatt får vi. Det noe vi trenger, så det en sterk og tydelig debatt på det. Og når det kommer til jussen I det, altså, og jeg hverken dommer eller jurist eller advokat, men jeg ikke sikker på at det får så kjempestore utslag I domstolen, om det ja, ja eller nei, nei. Men det ikke det som egentlig det viktigste I debatten. Det viktigste å reise samfunnsdiskursen, reise debatten og få en allmentiv, preventiv virkning av lovverkene vi lager. Så får vi jo se etter hvert hvordan det slår ut I norske rettssaler, hvordan dette virker. Men hvis vi klarer å snu brøken, hvis vi klarer å si at nei, nå det du som skal forklare hvorfor du mente hun hadde så innmari lyst til å ligge med deg, for hun sier at hun hadde ikke det. Da vi kommet til et veldig godt stykke på vei. Og det vet jeg ikke om, liksom, det må jo straffelovsrådmedlemmene diskutere selv og si noe om, og kanskje de har gjort det, og jeg har ikke hørt det, så dummer jeg meg ut. Men jeg tror ikke det det de har vurdert. Og det for så vidt fair enough. Andreas? Ja, det jo vanskelig å svare hvorfor straffelovrådet gjør som de gjør. Det kan jo Grønning svare på, men jeg tror altså det viktig å si, det jo noen juridiske nyanser I de ulike modellene, både I terskel på passivitet, I personforveksling og en del av de tingene samtykkealliansen har løft, så det sånn, det både noe sånn juridisk substansielt som en forskjell her, så jeg veldig enig med det Maria sier, det har noe med normgivende effekten av loven, som jeg mener ganske stor I forskjell her. Og noe av det som også har blitt påpekt av tidligere talere, dette påvirker etterforskningen til politiet. Hvilke spørsmål det vi stiller til folk? Hvordan inngangen til disse problemstillingene når vi møter dem, som jeg mener viktig? Og så til det nordiske perspektivet, det synes jeg litt vanskelig også fordi at lovreguleringen før man begynte med samtykkelov I de andre nordiske landene var litt annerledes sant, enn den var I Norge. Som liksom et perspektiv som greit å ha I bakhodet. Sånn, noe av suksesshistoriene I noen av de nordiske landene ikke helt overførbar til norske tilfeller. Og jeg tror liksom, noen av de veldig positive statistiske utviklingene der vil man nok trolig ikke se igjen I Norge om vi hadde gjort det samme som de. Fordi vi har et annet rettslig utgangspunkt enn det de nordiske landene har. Og det derfor jeg veldig forsiktig med å bruke statistikk fra de landene inn I disse debattene. Og så tror jeg det viktig å si at samtykkelov løser på ingen som helst måte alle problemer inn I denne problemstillingen. Og jeg tror man skal heller ikke... Jeg synes det et viktig politisk krav. Jeg veldig glad for at vi der vi I denne prosessen, og skulle ønske vi gikk lenger. Men jeg tror sånn, det arbeidet vi får med sånn, voldtektskommisjonen som kom nå, som SV fikk gjennomslag for at vi skulle få, den ser vi frem til. For det som likestillingsombudet har pekt på, at vi har nå jobbet egentlig ulike skiftene. Regjeringen har sagt voldtekt et stort samfunnsproblem, seksuell trakassering et stort samfunnsproblem, masse ulike tiltak, men det ingenting som tilsynelatende funker. Utviklingen går feil vei. Så det derfor jeg ser frem til at, ok, men hvordan skal vi som samfunn evaluere absolutt alle områder med hvordan vi jobber med det her? Og så må vi nye, bedre tiltak, for jeg synes utviklingen vi nå ser ganske skremmende. Og det noe som virkelig vi politikere må ta på alvor, for det skal ikke være sånn at en av fem kvinner opplever voldtekt I løpet av livet. Altså det helt sinnssyke tall. Det tilsvarer årlig like mange mennesker som det bor I liksom Molde, Hamar og Gjøvik til sammen. Altså det liksom helt sinnssyke tall. Og det mener jeg et av de virkelig liksom, store ansvarene vi som engasjerer oss I disse debattene har. Takk, ja. Bjørn Erik, han oppsummerte jo på en måte ganske fint, og sa jo også at vi som samfunn egentlig har sviktet. Så da har jeg lyst til å avslutte med et spørsmål til alle dere. Altså, hvordan skal vi sikre at Norge følger sine internasjonale forpliktelser I forebygging av voldtekter? Da kan vi kanskje begynne med Senterpartiet. Ja, det var jo et lite spørsmål.
Nei, men altså, det jeg tenker da, som de internasjonale forpliktelsene vi har, de bør jo alltid gjenspeiles i det lovarbeidet som gjøres, og det tenker jeg at om ikke det kommer fra straffelovrådet, eller om det kommer tydelig nok fra Justisdepartementet, så det i hvert fall en oppgave for politikerne til å på en måte skjerpe den forbindelsen. Og så tenker jeg at det som er så bra med at vi dessverre liksom får debatten om disse temaene, det er jo det at det tvinger oss til å ta stilling til en del sånn ubehagelige sannheter. Enten det er tallene som Andreas har vært inne på, og som Ton også refererte til, eller om det er alle de situasjonene som man også var litt inne på i panelet her tidligere. Det der med diskusjonene om hvor grensene skal gå, og hva som er hva. Og det tenker jeg at det er på en måte ikke, det er jo like mye et politisk ansvar å løfte den debatten. Og så tenker jeg også det at vi, dette med erfaringer fra andre land, det tenker jeg er, vi må finne veien selv ut fra vårt rettssystem og ut fra de problemstillingene som vi har. Men det at man kan lytte til erfaringene, det tror jeg er helt, helt åpenbart. Og så er jeg også litt opptatt av at vi ikke løser alt gjennom lovgivningen. Og jeg blir jo, men jeg føler meg jo 100 år da, og når det er snakk om parallelle identiteter og kunstig intelligens, for jeg tenker det er nesten sånn samfunn som jeg ikke vil være en del av, hvis du skjønner. Og der tenker jeg jo at vi må passe på at nå er vi i riktig retning, vi skal få en samtykkelov, vi skal få en samtykkebestemmelse, og da er jeg litt opptatt at vi også bruker anledningen til å breie ut debatten til nettopp å handle om noe mer. For sånn som flere har vært inne på, vi greier ikke å ene alene regulere oss ut av det. Det er holdningsarbeid, det er kunnskap, det er et helt stort lærrett fra barnehage til, kanskje ikke eldreomsorgen, men altså, det er så stort lærrett å bleke. Så det håper jeg liksom at selv om vi blir veldig utfordret på ja, ja, eller hvordan akkurat paragrafen skal utformes, så vær så snill å være med på debatten om de store tingene i denne sammenheng. Det tror jeg må bli avslutning fra meg. Takk. Anne-Sofie? Ja, altså, sett i lys av at den aller største andelen av voldtekter står i fare for å ikke rammes av lovgivningen, hvis vi ikke får en god ja-er-ja-lov, så mener jeg at det er det første. Det må vi absolutt ha. Frys og frykt må også kunne omfattes av loven, da. Og så har du både FNs kvinnekonvensjon, Europarådets Istanbul-konvensjon, krever samtykkelov, og Tyskland har fått kritikk for at deres nei er nei-lov ikke er god nok. Så det må vi passe på at vi får på plass, men det er jo ikke bare loven, nei. Og når det gjelder forebygging, så er det veldig, veldig mange andre ting som vi må satse på også. Loven kan jo kanskje virke holdningsskapende, men så må man jobbe holdningsskapende, helt fra barnehagen av, styrke seksualitetsundervisningen. Det er også en av MDG sine hjertesaker, og det kommer vi til å jobbe videre med. Ja. Nei, altså jeg tenker jo at arbeidet mot vold i nære relasjoner, arbeidet mot voldtekt i grunn, all kamp mot urett er grunnleggende sett likestillingsarbeid. Og nå til å gå 8. mars helt enda, men det er det. Og jeg snakker ikke om den type likestilling som ble definert litt sånn snodig og skjevt på debatten her om dagen, men dere vet hva jeg mener når jeg snakker om grunnleggende likestillingsarbeid. Og det er rett og slett sånn at ingen er fri før alle er fri. Og hvis ikke mitt parti for eksempel har likestilling som planken for all annen politikk, hører jeg miljøministeren sier sånn, nei, det er miljø, du er enig, ikke sant? Men likestilling, det blir ikke rettferdig, det blir ikke god forebygging, det blir ikke bra for sårbare grupper, hvis ikke vi hele tiden har likestilling med oss. Og det gjelder om folk er i arbeid eller utdanning, eller om det er kampen mot overgrep og vold, for alt henger sammen med alt uansett. Og grunnleggende sett så handler det om likestilling mellom kjønnene, det handler om likestilling mellom seksuelle orienteringer, og så videre, og så videre, og så videre. Så før vi er i mål med det, og hvis ikke vi legger likestillingen til grunn for alt annet politisk arbeid, så bommer vi. Da klarer vi ikke å nå de målene som vi har satt oss nasjonalt eller internasjonalt. Andreas?
Ja, jeg mener det veldig mange ting vi nødt til å gjøre. Derfor ser jeg veldig frem til voldtektskommisjonen sitt arbeid som nå straks blir lagt frem, for den ser på totaliteten av hvordan vi jobber med dette, og den er sammensatt med veldig mange, mye ulik fagkompetanse, så jeg tror det kommer til å være viktig. En av de tingene egentlig som ganske politisk enighet om, og som har blitt nevnt her, er jo at man må se på minstestraffen og gjøre noe med minstestraffen. For jeg mener at det fører til at folk ikke blir dømt. Kun 1 av 100 voldtekter fører til en straffereaksjon. Jeg mener det henger sammen med hvordan minstestraffen har vært alt for høy. Og derfor synes jeg det var bra at justiskomiteen ga en ekstra bestilling til straffelovrådet om å særlig vurdere bruken av minstestraff, og jeg synes de reflekterer godt rundt det og konkluderer godt rundt det. Jeg mener det veldig viktig for å sørge for at risikoen for å bli tatt faktisk blir økt, og det mener jeg viktigere enn akkurat hva straffenivået skal være, for jeg mener at etterforskning, politiets arbeid, domstolsarbeid, det har bare effekt hvis det en reell risiko for å bli tatt, og da har loven faktisk en preventiv effekt som sørger for at man unngår nye tilfeller i fremtiden. Og jeg synes det politi og påtale ganske viktig. Vi vet at det ferdig etterforskede voldtektssaker som ligger på påtale, altså politi- og påtaleadvokatene sine pulter, fordi de rett og slett ikke har kapasitet til å ta disse sakene til domstol. Det et kjempeproblem. Det mange flaskehalser i dette systemet, og det handler også om at man må få disse sakene inn i rettssystemet hvis det skal ha en preventiv effekt. Det må være en risiko for at mennesker som voldtar faktisk får en reaksjon og et veldig tydelig reaksjon fra samfunnet om at det totalt uakseptabelt. I dag så det i praksis straffefritt å voldta. Sånn skal det ikke være. Og jeg mener vi som politikere har et ansvar for å sikre at vi har et rettssystem som funker, men også at vi får satset så mye på forebygging at dette et problem som vi forhåpentligvis kan gjøre til historie. I dag var du god, ass. Vi lar det være siste ord.